Nei. Jeg har gått der før. Ja, har det. Du løfter meg ned. Jeg ser ikke. Bestefar. Ja. Jeg ser ikke. Ser du ikke sjokolade? Jeg ser ikke. Oi! Jeg fant! Her! Nei. Hvilken vil du ha? De er like. Men hvilken? Den ene. Den? Da tar du. Tusen takk. Men det var vel derfor... Nei, hei.
Finner du ikke noe? Jeg må bli moden først. Moden først? Og så hva skjer det til moden? Da lyset til blått vær. Så kan jeg gå, så kan jeg bli så fatt. Sammen. Ikke høyt, men høyt der. Tenkte om det var sånn. Da kunne vi gå til de. På veien.